Sykesalvingens sakrament, guddommelig hjelp i liv og død, om sykesalving og den siste olje. Oljens velbringende, ja velsignelsesrike potensiale kjenner vi moderne nordmenn godt til. I aften lar vi imidlertid det fossile brennstoff ligge trygt i fred der nede under havbunnen i Nordsjøen, og vender oppmerksomheten mot Middelhavet og de omkringliggende lands olje. For det er disse lands planteolje vi hører om i Bibelen, og som Gud gjør bruk av i kirkens sakramenter. Kirken bruker hellig olje i feiringen av fire av de syv sakramentene, i dåpen, fermingen, ordinasjonen, og altså i det sakrament der oljen eller salven nevnes i selve sakramentets navn, og som er vårt tema i dag, sykesalvingens sakrament. La oss da, efter en kort definisjon av dette sakramentet, se på dets historie, dets form, og sist, men ikke minst, sakramentets virkning. Først til definisjonen. De gamle teologiske manualene, altså de praktiske håndbøkene i teologi, som gikk av moten endelig en gang på 1960-tallet, evnet på enestående vis å sammenfatte kirkens lære i definisjoner på én setning. Riktig nok nokså lange og mettede setninger. Et typisk eksempel finner vi hos den sveitsiske dominikaneren Dominik Prümmer, som i sin moralteologiske håndbok fra 1921 definerer sykesalvingens sakrament slik. Den siste olje er et sakrament i den nye pakt, hvorved åndelig og stundom legemlig helsebot meddeles et menneske som er alvorlig sykt og i stand til å begå alvorlig synd gjennom en prests bønn og salving med hellig olje. Sitat slutt. Han fortsetter heldigvis. Denne definisjonen vil bli forståelig gjennom den følgende utlegning. Vel, det er mitt fromme håp også med dette foredrag. Men før vi fortsetter utlegningen, unner vi oss et lite sprang fra Prümmers typiske prekonsiliære definisjon av sakramentet til en typisk postkonsiliær definisjon, nærmere bestemt den definisjonen vi finner i den katolske kirkes katekisme fra 1994. Jeg siterer: «Ved de sykes salving og prestens forbønn er det hele kirken som anbefaler de syke til den lidende og herliggjorte Herre for at han skal lindre og frelse dem. Ja, den oppfordrer dem til å tjene Guds folk ved frivillig å forene seg med Kristi lidelse og død.» Sitat slutt, den katolske kirkes katekisme, artikkel 1499. Her har vi å gjøre med et direkte sitat fra det annet Vatikankonsils dogmatiske konstitusjon om kirken, Lumen Gentium, artikkel 11. Og denne samme definisjon med det samme konsilsitat finner vi også i den nye kirkeretten, kodeksen lovboken fra 1983. Den nye ensetningsdefinisjonen fra katekismen er hverken kortere eller mer lettfattelig enn de gamle manualteologenes. Den er heller ikke så helt ulik, skjønt perspektivet er litt annerledes. Fra definisjon til historie. La oss begynne med de hellige oljer. Vi kjenner deres bruk fra det gamle testamentet. Den som blir salvet er spesielt utvalgt. Konger salves. I første kongebok hører vi om hvordan kong David organiserer kongssalvingen av sin sønn Salomo. Vi leser i første kapittel
vers 32 og så videre. Og kong David sa, «Kall hit til meg presten Sadok og profeten Nathan og Benaja, Jojadas sønn.» Og de kom inn og trådte frem for kongen. Kongen sa til dem, «Ta deres herres tjenere med dere, og la min sønn Salomo ride på mitt eget muldyr, og før ham ned til Gihon. Der skal presten Sadok og profeten Nathan salve ham til konge over Israel, og dere skal støte i basunen og rope, «Leve, kong Salomo!» Noen vers senere hører vi, og presten Sadok hentet oljehornet fra teltet og salvet Salomo. Og de støtte i basunen, og alt folket ropte, «Leve, kong Salomo!» Og alt folket dro opp efter ham, og de blåste på fløyter, og jublet så høyt at jorden revnet ved deres rop. Sitat slutt. Jordrevnende jubel, det får man kalle kraftmonarkisme. Dette skriftstedet om kroningsolje er velkjent blant de tilstedeværende anglofile Händel-entusiaster. Händels tonesetting, «Zadok the Priest and Nathan the Prophet anointed Solomon King», er et fast og festlig innslag ved de engelske kroningsseremonier i Westminster Abbey. For øvrig er England det siste kristne monarki, der kroning og salving er bibeholdt. Parentetisk bemerket, den hellige olje til kroningen om knappe 2 måneder ble nylig konsekrert av den gresk-ortodokse patriarken av Jerusalem, sammen med den anglikanske erkebiskopen av Jerusalem. Det finnes faktisk en slik. Det skjedde i en økumenisk seremoni i gravkirken. Oljen som skal brukes under kroningen av kong Charles. Det er som at vi skal si kong Charles på norsk, og ikke kong Carl, så da gjør jeg det. Denne oljen som da skal brukes ble kuriøst nok gjenstand for kontrovers nylig. Noen dyrevernere hadde hørt at den visst nok skulle inneholde ting de ikke likte. BBC meldte da i forrige uke, citat, «Tidligere tiders kroningsolje har inneholdt sivetolje fra snikekatters endetarmskjertler, i tillegg til voks fra spermvaltarmer. Dette har forårsaket engstelse i dyrevernskretser, og slottet kan nu meddele at kroningsoljen denne gang vil være utelukkende plantebasert.» BBC, så nå kan også veganere glede seg til kroningen den 5. mai og juble så høyt at jorden revner med deres rop. Det må vi kalle en digresjon tilbake til olje i Bibelen. Ikke bare hører vi det gamle testamentet om salving av konger, også profeter salves som tegn på utvelgelse og utrustning til tjeneste. I første kongeboks 19. kapittel åpenbarer Herren seg for profeten Elias i den stille susen og sier til ham, «Elisa Safats sønn fra Abel Mehola skal du salve til profet i ditt sted.» En videre leser vi hos profeten Esaias, «Herrens, Israels Guds ånd er over meg, fordi Herren har salvet meg til å forkynne et godt budskap», hos Esaia, kapittel 61. Dette er en profeti om ham som bærer titelen «Den salvede med rette», om Messias, Kristus. Denne titelen som, jo, som vi vet, simpelthen betyr «Den salvede». I dåpen forenes vi med Kristus, vi salves med krismaolje, og fordel i hans utvelgelse, hans opphøyede, salvede status. Det er nemlig slik at i den nye pakt er vi alle spesielle i Guds øyne. Kristus er den salvede som bringer oss det glade budskap, slik vi hører om hos Esaias. Og vårt kall til å vitne om evangeliet springer ut av vår forening med Kristus i dåpen. Vi salves til deltagelse i hans gjerning. Og Kristi gjerning er ikke kun forkynnende. Profetordet hos Esaias fortsetter nemlig, «Herren har salvet meg for å lege dem som har et sønderknust hjerte.» Det er altså en klar forbindelse mellom det å være salvet og det å bringe legedom, helbredelse.
Jesu mirakler kan deles opp og kategoriseres på litt forskjellige måter, men vi kan trygt fastslå, uten å vekke nytestamentlernes forargelse, at det finnes en bestemt type mirakler, helbredelsesmirakler. Kristus den salvede møter et sykt menneske, og han bringer helbredelse. Et eksempel finner vi i Markus evangeliets annet kapittel, helbredelsen av den lamme eller verkbrudne mann i Kapernaum. Og vi leser hele, og det er en grunn til det, selv om skriftstedet torde være kjent. Og mange samlet seg, så de ikke lenger fikk rom, ikke engang ved døren, og han talte til dem. Og de kom til ham med en verkbrudden som ble båret av 4 mann. Og da de ikke kunne komme frem til ham for folketrengselen, tok de taket av der hvor han var, og brøt hull og firte ned sengen som den verkbrudne lå på. Og da Jesus så deres tro, sa han til den verkbrudne, «Sønn, dine synder er deg forlatt.» Men noen skriftlærde satt der og tenkte i sine hjerter, «Hvorfor taler denne mann så? Han spotter Gud. Hvem kan forlate synder uten en? Det er Gud.» Og Jesus kjente straks i sin ånd at de tenkte så ved seg selv, og han sa til dem, «Hvorfor tenker de slikt i eders hjerter? Hva er lettest, enten å si til den verkbrudne, «Dine synder er deg forlatt», eller å si, «Stå opp og ta din seng og gå». Men for at de skal vite at menneskesønnen har makt på jorden til å forlate synder, så sier han til den verkbrudne, «Jeg sier til deg, stå opp og ta din seng og gå hjem til ditt hus». Og han sto opp og tok straks sin seng og gikk ut for alles øyne, så alle ble ut av seg av forundring og priste Gud og sa, «Slikt har vi aldri sett.» Markus 2, 2-12. Vi merker oss her forbindelsen mellom helbredelse og syndstilgivelse. Skjønt, det siste står slett ikke noe om at den lamme eller de 4 som kom til Jesus var interessert i. Det var ikke det ærende de kom. De kom for å bli helbredet. Ikke desto mindre er det Jesu umiddelbare reaksjon. Syndstilgivelsen kommer først. Helbredelsen som en eftertanke, som blott beviser Kristi autoritet til å tilgi synder. På dette punkt minner vi oss selv om Prymers definisjon av sykesalvingens sakrament, som jeg siterte innledningsvis. «Den siste olje er et sakrament i den nye pakt, hvorved åndelig og stundom legemlig helsebot meddeles et menneske som er alvorlig sykt og i stand til å begå alvorlig synd. Den legemlige helsebot er den fysiske helbredelse. Den åndelige helsebot har å gjøre med tilgivelse av synder.» Et annet eksempel på et helbredelsesmirakel finner vi noen kapitler senere i Markus evangeliet, kapittel 7, hvor det berettes om helbredelsen av den døve som hadde vondt for å tale. Der står det. «De førte til ham en mann som var døv og hadde vondt for å tale, og de ba ham legge hendene på ham. Jesus tok ham med seg bort fra mengden, han stakk fingrene i ørene hans, tok spytt og berørte tungen hans. Så løftet han blikket mot himmelen, sukket og sa til ham, «Effata», det betyr «lukk deg opp». Straks ble ørene hans åpnet, båndet som bandt tungen hans ble løst, og han snakket rent. Her lager altså Kristus, den salvede, en salve som han bruker til å helbrede. Derved peker han frem mot den helbredende salve i sykesalvingens sakrament. Et tilsvarende eksempel finner vi i Johannes evangeliets 9. kapittel, hvor vi leser om Jesu møte med en blind. Hva gjør Herren? Jesus spyttet på jorden og gjorde en deig av spytt og smurte deigen på hans øyne, og han sa til ham, «Gå og vask deg i dammen Siloa, det er utlagt utsendt.» Han gikk da bort og vasket seg og kom tilbake senere. Johannes kapittel 9, vers 6-7. Disse eksemplene illustrerer sakramentets bibelske opprinnelse, noe vi straks skal komme tilbake til. Først en liten ekskursus om salven. Den salve, eller olje, vi bruker, er ikke en blanding av spytt og jord. Kirken bruker i sine sakramenter olivenolje, og som vi vet brukes det 3 oljer. Katekumenoljen, ved dåp, krismaoljen, ved dåp, ferming, ordinasjon,
og altså de sykes olje. Disse hellige oljer er, ved siden av de hellige relikvier, den nest dyrebareste skatt som oss betrodd. Den dyrebareste er selvsagt Herrens eget legeme og blod i alterets sakrament. De hellige oljer velsignes, konsekreres høytidlig av biskopen i sin domkirke under oljevigselsmessen på skjærtorsdag. Det vil si vårt land med store avstander feirer biskopen denne messen tidligere i den stille uke, slik at prestene rekker tilbake til sine menigheter i god tid før skjærtorsdag. Alle prestene, særlig sogneprestene, kommer til denne messen og henter den hellige olje de trenger til sakramentsforvaltningen i det kommende år. De hellige oljer er altså et fysisk tegn på vår forbindelse med biskopen. Vi er ikke kongregasjonalistiske protestanter, vi er katolikker, og det betyr simpelthen at vi er kristne i kommunion med en biskop som er i kommunion med biskopen av Rom. Jeg skal her motstå fristelsen der å beskrive oljevigselsmessens rike liturgi eller de mange intrikate forskrifter for oppbevaring av de hellige oljer. Det får være et tema for seg. Vi konsentrerer oss i aften om de sykes olje. Og da vil jeg bare nevne ett liturgisk poeng. Siden uminnelige tider er de sykes olje blitt velsignet av biskopen på et slående sted i oljevigselsmessen. Selveste den eukaristiske bønn, messens kanon, avbrytes rett før Fader vår, og her, på et så prominent sted i messen, velsignes de sykes olje. Med andre ord, Herren er akkurat kommet til oss på alteret og begynner umiddelbart sitt helbredende virke. Dette helbredende virke i sakramental form er altså prefigurert i Jesu helbredelsesmirakler i evangeliet. Her får vi et frempek mot det sakrament vi feirer, eller mer presist sagt, som Jesus feirer gjennom sin kirke, for det er alltid han som virker gjennom sakramentene. Og likevel er det klart at vi i de eksempler vi har betraktet fra evangeliene ikke finner sakramentet i dets ferdige, for oss gjenkjennelige form. Like fullt fastholder vi at dette, som de andre sakramentene, kommer til oss fra Herren selv. For å sitere Tridentinekonsilet, hvis noen sier at den siste olje ikke er et ekte sakrament, innstiftet av Kristus, vår Herre, og forkynt av den salige apostel Jakob, men fastholder at dette er en menneskeskapt ritus gitt oss av kirkefedrene, da forbannet være han, anatema sitt. Den siste olje, sykesalvingens sakrament, er ikke menneskepåfunn, det er Jesus som fortsetter sin gjerning gjennom sin kirke ved sine prester som låner ham hender og tunge. Hvorfor nevner Tridentinekonsilet den salige apostel Jakob? For det er i Jakobs brev vi finner dette sakramentets tydeligste bibelske belegg. I det femte kapittelet av Jakobs brev, vers 14-15, leser vi: «Er noen blant dere syke? Han skal kalle til seg kirkens prester, og de skal be over ham, og salve ham med olje i Herrens navn. Da skal troens bønn redde den syke, og Herren skal reise ham opp. Har han gjort synder, skal han få dem tilgitt.» Ja, den syke skal tilkalle kirkens prester. Både i Øst- og Vestkirken har man alltid visst at det Jakob her skriver om, presbyteros tes ecclesias, betyr kirkens prester, og ikke menighetens eldste, slik det står i protestantiske bibeloversettelser. Man måtte være reformator på 1500-tallet for å komme til denne originale oversettelsesinnsikt,
hevde at Jakob skriver om de biologisk eldste i menigheten, for derefter å overse den bibelske befaling glatt. Luther likte som kjent ikke Jakobs brev, som han kalte et stråbrev, og likefrem rev ut av Bibelen, i hvert fall for en stund. Det er fullstendig ubegripelig at en person som Luther, som efter eget sigende satte Bibelen så høyt, mente seg bemyndiget til selv å definere Bibelens kanon. Ja, Luther skaltet og valtet med Bibelen efter eget forgodtbefinnende og med suveren selvtillit. Calvin på sin side så med forakt på dette sakramentet, som han kalte et stykke teatralsk hykleri. Huff, la oss heller se østover. I Østkirken har man alltid delt vår grunnleggende forståelse av sykesalvingens sakrament, skjønt den liturgiske form har vært noe annerledes, selvsagt mer komplisert og omstendelig. De ortodoxes misforståelse av Jakobs brev er nok så uskyldig. De hevder at flere prester må være til stede, eftersom Jakob taler om kirkens prester i flertall. De ortodoxe har derfor tradisjonelt insistert på 7 presters deltagelse, men i nødsfall 5, eller sågar 3. Alle disse prestene må synge seg gjennom en lang liturgi i tur og orden. Det er ikke snakk om noe konselebrasjon, men en repetisjon. En mer naturlig tolkning av uttrykket «tilkall fagfolk» er at det ikke behøver å bety mange fagfolk. Den som oppdager en brann og roper «send efter brannmenn», klager ikke hvis en enkelt brannmann dukker opp og greit slukker brannen. Jakob benytter altså et retorisk grep, det motsatte av pars pro toto. Så det holder med en prest som hos oss. Når det gjelder dette sakramentets videre historie, rekker vi bare å kaste et skyndsomt blikk over århundrene. Den spesielt interesserte kan slå opp i det utmerkede 15-bindsverk, The Catholic Encyclopedia, utgitt mellom 1907 og 1914, hvor det er en lang artikkel om dette sakramentet. Hele dette verket finnes elektronisk tilgjengelig på internett, kamuflert under titlen New Advent, så her vil jeg bare kort nevne noen punkter. Når Tertullian rundt år 200 nevner at legfolk salver hverandre med velsignet olje, er det ikke snakk om sykesalvingens sakrament. Velsignet olje til ymse bruk finner vi mange eksempler på i kirkens historie. De fleste ritualbøker inneholder for eksempel en velsignelse av olje til bruk ved matlaging. Et annet eksempel er oljen som noen steder velsignes til ære for den hellige martyr Serapion. Denne oljen som velsignes av biskopen kan brukes fritt av legfolk i forbindelse med sykdom. Her gjelder det altså å holde tungen rett i munnen og skille mellom sykesalvingens sakrament på den ene side og på den andre side historiske kilder som beskriver velsignet olje brukt som et sakramentalium. I den patristiske tid, altså det 4. til det 7. århundrede, finner vi en rekke henvisninger til sykesalvingens sakrament, for eksempel hos den hellige Efrem Syreren på 300-tallet, hos den hellige Augustin og hos Johannes Chrysostomos, på norsk kaller vi ham gjerne Jon Gullmund, i hans bok om prestedømme. Senere i middelalderen kan vi lese om dette sakramentet hos den hellige Beda, tidlig på 700-tallet, og et århundre senere utdyper Amalarius av Metz dette sakramentets doble virkning, helbredelse og tilgivelse av synder. Ved middelalderens slutt stadfestet konsilet i Florens i 1439 at sykesalvingen er det 5. av kirkens 7 sakramenter. Dette ble, som vi har sett, gjentatt av konsilet i Trient et århundrede senere. Og med den tridentinske reform fant sakramentet den form vi kjenner i dag. Det vil si det andre Vatikankonsil oppfordrer oss, som nevnt innledningsvis, til å betrakte det fra en litt annen synsvinkel, men det er i grunn det samme. Altså sakramentets form.
Sykesalvingen, sakramentet, feires av en prest, og bare en prest eller en biskop. Dette har vært fastslått en rekke ganger av kirkens læreembede, for eksempel av Tridentinekonsilet, og senest i 2005 ved et dekret fra troskongregasjonen. Den hellige olje må være velsignet av biskopen under oljevigselsmessen, men i nødsfall kan en prest under seremonien velsigne olje, altså under feiringen av sakramentet. Den hellige olje kan også strekkes ved at det tilføres frisk, uvelsignet olje, men et mindre mål enn den velsignede olje. Sakramentet feires ved at presten bruker et av kirken godkjent rituale. Dersom det er tidsnød, altså ved et nært forestående dødsfall, er det tilstrekkelig for sakramentets gyldighet at presten foretar én salving, fortrinnsvis på pannen, med ordene «per istam sanctam unctionem indulgiat tibi dominus quidquid deliquisti. Amen». Herren tilgi deg ved denne hellige salving alt du måtte ha syndet. Amen. Hvis det er tilstrekkelig tid, foreskriver det tradisjonelle ritualet salving av begge øyelokk, begge øreflipper, nesetippen, munnen, altså leppene, håndflatene, unntagen for prester, vi får håndbakkene salvet, og føttene. Rubrisistene, altså de teologer som tolker og utlegger liturgiens rubrikker, bruksanvisning, har tenkt på alt, og forklarer oss at hvis ett lem mangler, salver man det nærmeste, men ikke det nest nærmeste, hvis det nærmeste også skulle mangle. Altså mangler foten, salver man leggen, men mangler også leggen, salver man ikke kneet eller låret. Rubrisistene forteller oss også at hvis to salvinger kreves, men vedkommende har tre stykker av det aktuelle lem, for eksempel tre føtter eller hender, salves de to lemmer som har vært mest i bruk. Det er godt å vite at noen har tenkt på alt før oss, til tross for at de færreste prester vel vil ha praktisk nytte av akkurat denne bruksanvisningen. Kan tenkes eldre prester som er her til stede, kanskje en annen erfaring. Rent praktisk bør det også tilføyes at dette sakramentet gjerne feires sammen med et skriftemål og kommunionsmottagelse, viaticum, vandringsbrødet, og disse riter samlet kalles på engelsk last rites. Det nye ritualet, altså det som kom i 1972 i kjølvannet av det andre Vatikankonsil, reduserer antall salvinger til to, pannen og hendene. Inneholder færre bønner, men tilføyer en såkalt ordets liturgi. Sakramentets navn anbefales også endret. I det andre Vatikankonsils liturgikonstitusjon, Sacrosanctum Concilium, leser vi, citat, «den siste salving, som også, og bedre, kan kalles de sykes salving, gjelder ikke bare dem som befinner seg i ytterste dødsfare. Passende tid for å motta den er derfor sikkert allerede når den syke begynner å komme i dødsfare på grunn av sykdom eller alderdom.» Sitat slutt, artikkel 73 fra liturgikonstitusjonen. Her er vi kommet til spørsmålet om hvem som kan motta dette sakramentet. Det kan godt være at det andre Vatikankonsil har rett i at navnet «den siste salving» eller «siste olje», på engelsk «extreme unction», kan ha gitt opphav til den folkelige feiltolkning at man virkelig måtte være døende in extremis før man kan motta sakramentet. Det var imidlertid slett ikke kirkens lære før det andre Vatikankonsil, som også fremgår av de innledende rubrikker i det tradisjonelle ritualet. Navnet ble vanligvis forklart med at den siste olje normalt er den kronologisk siste av de sakramentale salvinger et menneske mottar. Først dåpen, så fermingen, noen år senere eventuelt ordinasjonen, og til slutt altså den siste olje, sykesalvingen. Det som stemmer er at de nye liturgiske bøker og forskrifter tilskynder en noe mer liberal praksis.
Katekismen fastslår nå, de sykes salving gjelder ikke bare dem som befinner seg i ytterste dødsfare. Passende tid for å motta den derfor med sikkerhet allerede inntruffet når den syke begynner å komme i dødsfare på grunn av sykdom som følge av fysisk svekkelse eller alderdom. Så sitatet fra katekismen er nok så likt sitatet fra konsildokumentet. Men fortsatt gjelder det som alltid har vært tilfelle. Sykesalvingen kan kun mottas av syke. Definisjonen innbefatter alderdomssvekkelse. Ikke av dem som befinner seg i annen dødsfare. Altså ikke av friske soldater på vei ut i kamp. Ikke av dødsdømte. Med mindre han blir dødssyk ved å falle ned og slå seg i det han skal til å bli henrettet. Er det noen replisister som forklarer oss? Ikke av fjellklatrere, ikke av råkjørere, ikke av gravide, med mindre dødsfare oppstår som følge av komplikasjoner ved fødselen. Sykesalvingen er for alvorlig syke mennesker, men ikke for alle alvorlig syke. Sakramentet kan ikke mottas av dem som aldri har vært i stand til å bære skylden for synd. Altså barn før de har kommet til sjelsår og alder, eller sinnssyke som har vært det fra barnsben av. Dette følger av sakramentets virkning, og vi er her ved vårt siste punkt. For sakramentet har ikke bare med sykdom og helbredelse å gjøre, som vi har sett, dreier det seg også om syndsforlatelse. Vi husker Jesu helbredelsesmirakler, der disse to forhold henger sammen. Som vi har sett, nevnes dette også uttrykkelig av Jakob. Er noen blant dere syke? Han skal kalle til seg kirkens prester, og de skal be over ham og salve ham med olje i Herrens navn. Da skal troens bønn redde den syke, og Herren skal reise ham opp. Har han gjort synder, skal han få dem tilgitt. Sakramentets virkning er altså todelt, men begge deler henger sammen. Kanskje kan vi si det slik. Sakramentets effekt er at det meddeler helliggjørende nåde. Denne nåde gis til utrustning for det den syke måtte stå overfor av prøvelser. Nåden gis for å hjelpe den syke til å forene egne lidelser med Kristi lidelser på korset, ofre dem opp sammen med ham. Denne nåden gis også med henblikk på å kunne dø en hellig død, hvis det er Herrens mening at den syke nå skal dø. Her kommer tilgivelse av synd selvsagt inn i bildet. Eller det kan være Herrens vilje at den syke, til Guds ære, skal bli helbredet. Men det er ingen automatikk i denne fysiske helbredelsen. Sakramentet er ikke magi. Og fysisk helbredelse er bare en mulig sekundærvirkning av sakramentet. Primærvirkningen er meddelelsen av den helliggjørende nåde. Vi kan altså konkludere med at dette sakrament står i en videre sammenheng enn mange synes å oppfatte. Den som salves, utrustes til å møte det livsstadium som ligger foran. Muligens helbredelse, kanskje et langt og smertefullt sykdomsleie, kan hende en snarlig død. Sakramentet gis med det formål at mottageren skal få nåde til å forene seg mer fullkomment med Jesus. Sykesalvingen er en del av Jesu vedvarende, helbredende virke som han utretter gjennom sin kirke. Perspektivet er vidt. Og hvis vi vender tilbake til vår tekst fra Esaias, leser vi om salvingen videre sammenheng. Jeg siterer, «Herrens, Israels, Guds ånd er over meg, fordi Herren har salvet meg til å forkynne et godt budskap for de saktmodige. Han har sendt meg til å forbinde dem som har et sønderbrutt hjerte, til å utrope frihet for de fangne og løslatelse for de bundne, til å utrope et nådens år fra Herren og en hevnens dag fra vår Gud, til å trøste alle sørgende, til å gi de sørgende i Sion hodepryd i stedet for aske, gledesolje i stedet for sorg, lovprisningskledebånd i stedet for en vansmektet ånd, og de skal kalles rettferdighetens terebinter, eketrær, Herrens plantning til hans ære,
og de skal bygge opp igjen det som ble ødelagt i eldgammel tid, gjenreise det som har ligget øde fra de første slekter. De skal fornye ødelagte byer, det som har ligget øde fra slekt til slekt. Esaias. Bygge opp igjen det som ble ødelagt i eldgammel tid. Salvingen settes altså i sammenheng med Kristi gjenopprettende gjerning. Det vi la øde ved syndefallet, det retter han opp igjen. Ja, mer enn gjenoppretter. Fornye ødelagte byer, sier Esaias. I Kristus skal alt samles i himmelsk fornyelse. I denne eskatologiske sammenheng bør vi også forstå sykesalvingens sakrament. Det dreier seg om intet mindre enn det som forespeiles oss i Efeserbrevets første kapittel, vers 10. Han vil fullføre sin frelsesplan i tidens fylde og sammenfatte alt i Kristus, alt i himmel og på jord i ham. Takk.